Håvard Fuglheim er på vei hjem fra Alvdal. Det var 3-0-seier. 1978-modellen fikk sin første scoring for sesongen. Fortell litt om målet først. Nei, det var innoverskudd frisparker fra Anders. Innoverskudd frisparker fra Anders etter en 4-5. Det kan du ikke. Kosta henger sure. Vi prøver igjen. Det var tidlig kampen, 4-5 minutter, Anders tar innoverskrudd. Da har vi et... Jeg kommer på bakerste der, og da er det Henning fra meg, 4-5 meter. Men jeg sklirer av, vet du. Hedde hans på hodet og ned på skuldra. Så han kriller bare så vidt inn i mål, men mål er mål. Så det var godt å få en forsøk skåring. Oppen så mye på TV-en, da jeg... Litt usikkerhet kanskje med to sentrale spillere ut, men hvordan taklet vi det? Nei, Mona var jo spilt alt i... hele tiden. Mona var... Mona var ute i gang, så det var to fightere. Raimond løser jo sentrale rollen. Usett vanlig godt vis hver gang, så det var ikke jeg nervøs for. Kenneth har vært på mulighet på høyre back og er god der, og Joakim er suveren som midtstopperbakker i dag og spiller prikkfritt, så... Røde Hol i aksjon med den røde. Vi fortsetter med, med dem som var i aksjon i dag. Det ble altså 3-0, solid det på Stenborga. Ja, vi skaper masse transaksjoner, og 2-0 etter 25, og 3 etter 35, tror jeg, og andre gangen så må vi ingenting da, for eksempel vi skal holde noen og ikke ha noen sitt i bak, så de skaper jo noen verdens ting, så det var veldig trygt og godt. Tre kamper i serien, tre seire, to kamper i cupen så langt, også to seire. Sesongstarten har vært god. Ja, det har vært veldig godt. Vi har ikke skåret så mye mål som i fjor, men nå har vi lagt inn siden stilt offensivt fokuset for å slippe inn mindre mål, og det har vært viktig. Så kommer vi på offensivt, vi kommer inn mer i dag, så var det veldig fint offensivt. Men Kristian og Ola tilbake, så blir det enda mer fight om plassene. De som kommer i dag gjør det. Upåklare innsats, Marius på kant. Men det er sånn, sikkert rørende. Jeg synes det er utrolig strengt i det. To ganger de skyter opp i andre gang, så får de til igjen, så jeg synes det er... Det er litt trist med fire røde på tre kamper, men... Men greit også.